naturlig autograf. Filen er plastret over hele forsiden på møbla. Var det du som tok det bildet, eller? Nei, selvfølgelig ikke. Det ikke første gang du legger ut bildet av meg for å få oppmerksomhet selv. Jeg vet ikke om du tuller. Helvete! Få oss! Da fuckes vi. Yes. Får du ikke sagt noe til meg? Jeg er så langt unna blikket han akkurat nå, bare skjønner du ikke.